Før jeg starter opp, så har jeg lyst til å benytte anledningen til å takke alle de som har sagt ja til å være med på denne undersøkelsen, og som ga av sin tid og sine historier, og som gjorde det mulig å gjennomføre prosjektet. Jøder bosatt i Trondheim ikke mange, og selv hvis vi også inkluderer jøder som bor i Nord- og Midt-Norge, altså det nordenfjelske, så det også snakk om en veldig liten minoritet. Like fullt ivaretas jødisk kultur og identitet. Den årlige jødiske kulturfestivalen i Trondheim, sammen med Jødisk museum i Trondheim, Jødisk venneforening og menigheten Det jødiske samfunnet i Trondheim, disse institusjonene driver utstrakt formidling av jødenes historie, knyttet til landsdelen og jødisk kultur generelt. Disse institusjonene demonstrerer hver på sin måte at religion en selvfølgelig del av det trønderske jødiske livet. Selv om majoriteten av de som bosatt i landsdelen legger liten vekt på jødiske spiseforskrifter, religiøse tider og påkrevde handlinger, feirer jøder i Trondheim fra tid til annen sabbatsgudstjeneste, og deltar på sabbatsmåltid og kiddush. Og på flere av de jødiske høytidene det gudstjeneste og felles bespisning. Når en i forsamlingen dør, det også vanlig at avdøde begraves etter jødisk ortodoks ritual og gravlegges på den jødiske gravrunden på Lademoen. Den jødiske forsamlingen svært liten, og jeg vil også si en sårbar forsamling på bare 130 medlemmer. Likevel, uten rabbiner eller kantor, ivaretar etterkommerne etter de gamle jødiske Trondheimsfamiliene og jødiske immigranter den jødiske religiøse tradisjonen vel å merke på sin måte, og utifra hvilken betydning religion og tradisjon har for den enkelte. Generelt oppleves religion som et personlig valg, hvor religion individuelt og frivillig forstått. I prosjektet Jødisk identitet i det 21. århundrede har jeg utforsket jøder i Trondheim sitt forhold til menigheten eller forsamlingen, det jødiske samfunnet i Trondheim. Jeg har studert betydningen av steder som gravlund og synagogen, nettopp fordi disse stedene sto så sentralt i forståelsen av seg selv som jøde. Og jeg har også utforsket holdninger til kjønnsdelte ritualer i synagogen, og også hvordan jøder i Trondheim forholder seg til den jødiske gravlunden og egne og deres tanker om hvor de ønsker å bli gravlagt. I boka til Alexa beskriver jeg på bakgrunn av livshistoriefortellinger hvordan det forhandles rundt status i og tilhørighet til den jødiske forsamlingen i Trondheim. Jeg viser hva som støtter og underbygger tilhørigheten, og i andre tilfeller hva som motsetter og underminerer tilhørighet. Hvilken betydning har forsamlingen som sosialt fellesskap? Hvilken betydning har forsamlingen som forvalter av de religiøse tradisjonene? Hvilken betydning har forsamlingen for identitetsdanning blant jøder med ulike nasjonale bakgrunner? Disse tre spørsmålene forsøker jeg å besvare i mitt kapittel i boka, og også det oversiktskapitlet som jeg og Vibeke har skrevet sammen. De aller fleste av intervjuene ble gjort i forkant og etterkant av den årlige jødiske kulturfestivalen i Trondheim i 2019. Og alle de som formidlet sine historier innenfor det som heter livshistoriefortellinger, har vokst opp i Trondheim, med unntak av fem som har vokst opp i utlandet, og en informant som har oppvokst utenfor Midt-Norge. Alle bor i Trondheim eller Trøndelag, med unntak av en som har oppvokst i Trondheim, og som nylig hadde flyttet til Oslo. Blant de 21 informantene har halvparten mor eller far som har immigrert. I tillegg til livshistorieintervjuene med 21 personer, ble også forstanderen Rolf Buchmann intervjuet, og leder for forsamlingens venneforening Henriette Kahn. Og de ble intervjuet om driften og forsamlingens ulike aktiviteter.
Deltagerne I undersøkelsen fortalte om sine selvforståelser I møte mellom faktorer som religion, historie og familie. Forsamlingen var først og fremst viktig som en del av familiens kulturelle bagasje. Og for de som aktive I miljøet I synagogen I dag, så var det også en måte å skape et religiøst familieliv, eller bringe videre noe av det de var oppvokst med. I livshistoriefortellingene framsto aktiviteten rundt synagogen I barndommen og sammen med familien, for de som var oppvokst I Trondheim, som et viktig ankerfeste for det jødiske livet. Likefullt kunne det variere hvor mye og hvor ofte og hvor omfattende høytidsdagene ble markert, eller om en overholdt kosher hjemme. Deltakerne I undersøkelsen både de med lange familiebånd til byen og jøder som første generasjons immigranter. Deres livshistoriefortellinger viser at egen eller familiens tilknytning til byen og landsdelen spiller en viktig rolle for hvordan tilhørighetsgrenser etableres og praktiseres. Fortellinger om forsamlingen illustrerer hvordan det jødiske miljøet I byen, familiene og forsamlingen med på å utforme jødisk identitet blant de som født og oppvokst I byen og de som kommet flyttende til fra andre land. Dette forestillinger fra nåtid og fortid som avdekker hvordan relasjonelle bånd til forsamlingen og symbolske bånd til religionen bidrar til å definere hvem de som jøde. Hvordan jøder I Trondheim utformer sin jødiske tilhørighet framviser jødiske identitetsprosesser hvor religion og forsamling står på spill. På bakgrunn av livshistoriefortellingene kan det være nødvendig å sondre mellom måter å være og måter å tilhøre den jødiske gruppen på. Måter å være forstås som sosiale relasjoner og praksiser som den enkelte engasjerer seg I, mens måter å tilhøre på signaliserer identitet med en bestemt tilknytning til en bestemt gruppe, det jødiske folket. Måter å være den som gjøres gjennom sosiale relasjoner, deriblant den jødiske forsamlingen, og måter å tilhøre det den som uttrykkes og fremheves mer som symbolsk religiøsitet. Livshistoriefortellingene gjør det nyttig å vise til begrepet symbolsk religiøsitet for å forstå flere av deltakernes tilbøyelighet til å uttrykke sin jødiskhet via delte kulturelle symboler. Snarere enn religiøs rituell praksis I hjemmet eller I forsamlingen. Av de som født I Trondheim og de som kommet flyttende til byen, løftes det fram symboler som assosieres med religiøse sammenhenger. Det kan være steder og det kan være ritualer, som viktige for hvordan de forstår seg selv som jøde. Og disse symbolene brukes aktivt for å minne en på ens jødiskhet. Og gir tydelige forestillinger om seg selv som en del av den jødiske gruppen. Symbolsk religiøsitet en måte å forholde seg til en etnisk fortid på. Gjennom symbolske handlinger og gjenstander. Og her spiller familien og familiens historie en vesentlig betydning. Og kulturen som forfedrene tok med seg nå et minne for mange. Det like fullt en tradisjon som kan gjøres eller nytes en gang iblant. Ikke bare I en forsamling eller en synagoge, men gjerne ved å besøke jødiske museer eller delta på jødiske kulturelle arrangementer som jødisk kulturfestival. Eller å delta på arrangementer som setter antisemitisme på dagsorden eller der Holocaust minnes. Som livshistoriefortellingene viser, opplevde flere av deltakerne at forsamlingen, steder og ritualer, vel å merke hvis det frivillig å være der, føles som et individuelt valg, frambringer opplevelser av det jødiske og tilhørigheten med andre jøder. Jøder I Trondheim favoriserer nettopp autonomien de har til å forhandle forskjellige manifestasjoner og perspektiver av jødedom og jødisk identitet. I prosessen utformes personlige former for jødiskhet.
i stedet for å bli tvunget til å bruke normative konstruksjoner av autentisk jødiskhet, er symbolsk religiøsitet måter å hente fram elementer fra den jødiske kulturen som signaliserer identitet med en bestemt gruppe. Som livshistoriene viser, gjøres, sanses og refereres det til det som kan kalles symbolsk religiøsitet. Ved å ta i bruk de symbolske ressursene forsamlingen tilbyr, har dette identitetsbindende kraft på medlemmene av forsamlingen. Deltakerne i undersøkelsen viser de positive opplevelsene ved å være i synagogen eller på den jødiske gravlunden. Den gode stemningen på gudstjenesten på sabbaten og på høytidene, eller om det å spise jødiske matretter, lytte til jødisk musikk, eller danse jødiske danser. Dette er jødiske symboler som har sin opprinnelse i den jødiske års- eller livssyklusen. I disse sammenhenge vil symbolsk religiøsitet ha ulik styrke, alt ettersom en føler en tiltrekning eller interesse for den jødiske kulturelle arven, og hvilken resonans disse kulturelle aspektene har for identifikasjon med jøder som gruppe. Lilly, Eliad, Max og Martin er fire av de som fortalte sine livshistorier. Max, Martin og Eliads tilhørighet til den jødiske gruppen er basert på relasjoner, mens Lillis er basert på en symbolsk religiøsitet. Likevel er tilhørigheten til det jødiske folket for alle de fire forankret i noe de har erfart. Det er ikke abstrakt eller fjerne jødiske symboler, men noe jødisk som for dem har fått et verdifullt innhold basert på positive erfaringer i nåtid eller fortid. Det er møter, kontakter og samhandling med andre jøder, veldig ofte sammen med familiemedlemmer og venner av familien, og som gir de religiøse symbolene et innhold. Fortellinger som framkaller følelse av tilhørighet kan referere til erfaringer som peker bakover i tid. For Lilly er det stort sett gode minner hun har fra forsamlingen i barndom og ungdomstid. Eliad og Martin tilhører det som kan forstås som forsamlingens aktivitetsfellesskap. De forteller om jevne erfaringer med forsamlingen i dag, mens for Max har kontakt og deltakelse gått i perioder ettersom hvilken livsfase han har vært i. Deres fortellinger fra oppvekst og voksenliv uttrykker at forsamlingen representerer et kollektivt spent mellom nasjonale bakgrunner, religiøse og sekulære orienteringer og erfaringer fra ulike tider. Besøk i synagogen og møte med nye medlemmer vekker minner for jøder født i Trondheim om generasjonen av forsamlingsmedlemmer som kjente en sterk forpliktelse mot den ortodokse tradisjonen og bidro til organisasjonsliv og ukentlige gudstjenester, men som nå har gått bort. Denne aktive gruppen har blitt erstattet av jøder med ulike nasjonale bakgrunner. Migrantene som deltok i undersøkelsen opplever at de har blitt integrert i menigheten. Jøder som tilhører de gamle jødiske familiene ser at første generasjons jøder bidrar på ulike måter til å opprettholde forsamlingen og til å vareta den religiøse aktiviteten og tilbudet. Det gjør det mulig for de som ikke har et ønske om en jevnlig religiøs overholdelse eller et aktivt medlemskap, å hente ut kulturelle ressurser når en har et ønske om det. Dette viser at religion og forsamling er langt mer enn religiøs overholdelse, men kan gi positive opplevelser sammen med andre jøder, og sånn sett positive erfaringer av å være jøde og være en del av et jødisk fellesskap. Botid og deltakelse i forsamlingen har endret hvem Eliad og Martin er som jøder. Begge to har tilpasset seg det Martin kaller trønderkosher. Den sosiale og religiøse konteksten. Begrepet trønderkosher uttrykker at forsamlingen er preget av kompromisser, tilpasset at det er få jøder i byen. For Eliad og Martin inkorporeres nye religiøse og kulturelle handlinger i deres religiøse liv, mens andre tilpasses eller forkastes.
Forsamlingens knapphet på ressurser har tvunget fram løsninger for den lille forsamlingen av jøder I Trondheim og for det sosiale og det religiøse livet. Disse løsningene pragmatiske I lys av livet de ellers lever. Dessuten formidler begrepet trøndekorser anerkjennelser for å gi religionen en kompromissvillig form. Den åpen for de som vil overholde lite, og de I forsamlingen som ønsker mer. Den har kulturelle og religiøse tilbud, og relaterer seg til det som mulig å få til I en liten gruppe. Verken Lille, Eliad, Martin eller de andre som blir intervjuet, har tanker om å melde seg ut av forsamlingen. Dette gjelder for Eliad og Martin, som blir integrert I forsamlingen ved migrasjon, og for Lilly og Max, som ble født inn I den av mor eller far, som født og oppvokst I Trondheim. Ved å være I en forsamling med jøder fra ulike nasjoner utfordres ens posisjon I forsamlingen. Når medlemskapet erfares gjennom konkrete møter med andre jøder som en ikke I slekt med eller bekjente fra oppveksten, det ikke alltid forestillingene korresponderer, noe som medfører forhandlinger om tolkninger og statuser I forsamlingen. Og man kan oppleve at det en utfordring med jødiske immigranter fra ulike nasjonaliteter, og at alle ikke slekt eller bekjente fra oppveksten, så virker det som om den formelle tilhørigheten tross alt seiglivet. Å være jøde og bosatt I Trondheim bærer med seg en kollektiv innstilling til jødisk kultur, hvor medlemskapet ikke utfordres, men står fast. Uansett måter å være og måter å tilhøre det jødiske folket på, så bindes den kulturelle tilknytningen sammen I en tilhørighet til det kollektive. Medlemskap I forsamlingen uttrykk for ulike kollektive identiteter, som samtidig uttrykker en forankring til jødisk kultur.